Hei og velkommen til fredagskos igjen. Håper dere har hatt en fin uke siden sist. Den gangen her skal jeg teste noen snacks fra Filippinene. Det er fiskesnacks faktisk, som heter Lala. Jeg må innrømme at jeg har smakt den før. Jeg vil ikke si for mye om hva jeg syns, men da skal jeg teste den igjen og se om jeg liker den på samme måte, eller hva jeg skal si. Jeg vil ikke spoile for mye, men da begynner jeg på den som jeg ikke har smakt. Skal jeg lese litt bakpå her, skal vi se. Det er faktisk... Det er fisken. Hvor mye prosent fisk er det? 5,79% fisk er det. Smaken er jeg usikker på. Lukta litt surt. Nesten litt sånn bacon-snacks-aktig. Det ser litt sånn ut også. Veldig sprø, veldig tjukke. De kan minne om rekesnacks, hvis dere har smakt det. Kan også minne litt om baconsnacks. Litt syrlig, men litt svake baconsnacks. På en måte. Men de er mer syrlig enn salte, da. Som jeg føler baconsnacks er. Men de er helt greie, de er ikke vonde. Da prøver jeg neste, som jeg har som sagt smakt før, men det er vel sånn... Det må være nesten 10 år siden, men da prøver jeg det på nytt. Og det er med salt og eddik. Og fisk, selvfølgelig. De var harde å åpne. Herregud. Da river jeg bare her. Det lukta veldig surt. De ser helt like ut, omtrent, som veldig sure i lukta. De var nesten enda mer sprø enn de forrige. Får se, smaker på de en gang til. De er litt sprøere. Og syrligere fordi de er med eddik. Så. Da var det det. Har dere smakt de? Hva eventuelt syns dere om de? De har kjøpt i en asiatisk matbutikk. Så det er ikke noe jeg har kjøpt på nettet. Så hvis dere leiter i en asiatisk matbutikk, så kan det hende at de har det. Jeg synes de er helt greie. Man skulle tro at snacks med fisk ikke er noe godt, men jeg synes de er helt greie. De kan minne om rekeschips, egentlig. Så, helt greie. Da var det her, så får dere ha en fin uke til neste gang, og en fin helg selvfølgelig. Så ses du og jeg i neste episode, eller jeg ser ikke dere, men dere ser meg. Ha det!